Då ska vi se lite på den här. Vi har alltså ett parkeringssällskap som har flygplatsparkering. Det betyder att folk förhandsbeställer och vi snackar om hela dagar. Vi har ett antal parkeringsplatser. Läggs ut hela dagar. De flesta kunder beställer plats på förhand. Det uppges bilnummer, ägers mobiltelefon, datorn kommer och datorn drar. Det här vill du i praxis göra via en webbsida, men det ska inte vi bry oss om. Vi kan koppla access till en webbsida och de scheman våra kan bli webbschema, men det är utanför rammen på det kurset här. Vi har ett eget kurs för webbdesign. Den platsen må reserveras också för ankomst och avgångsdag hela dagen, uansett när de kommer. Så vi gidder inte tänka på klockeslätt här. Och det i praxis vill inte vi göra det heller. Fly kan ju vara försinket och sådana ting. Så vi går på hela dagar. Så vi ska laga ett program som på grundlag av en fra- och tilldata ser om det är ledig plats. Hvis ja, ska vi reservera plats på en bil. Nu ska inte vi göra det här idag, vi ska göra det imorgon. Så vi tänker inte hålla på så väldigt länge, men jag ska säga lite om hur jag vill lösa den uppgaven här. För det första må vi ha en sån initieringsfunktion. Och då uppger vi namn på parkeringsplatsen eller firma. Och det antal platser vi har. Det jag kallar det initieringsfunktion är att det här ska köras när du första gången kunden har fått programmet. Det fortäller han att den är, för exempel att den platsen här P1, den har 100 parkeringsplatser. Eller sällskapet AS, vad det kallade det, flygplatspark eller vad det är, de har 100 platser. Så har de flera parkeringsplatser, det bryr oss inte så mycket om, vi vet bara att vi har ett namn och vi har ett antal platser. Så lagar vi det i en tabell som säger parkering. Och där är det kanske P1, 100 platser som vi lagar. Senare ska vi tänka på att ha flera parkeringsplatser, men det ska vi egentligen inte. För det dere skal gjøre i øvingen, det gjør det samme for et hotell. Og forskjell her og et hotell er at hotellet har, de hotellet vi skal jobbe med, de har tre typer rom. De har økonomirom, de har standardrom og de har deluksrom. Og dere skal da holde orden på bookingen av de rommene. Og da vil jo du få en helt tilsvarende initieringsprosess, men der du sier på vårt hotell, ute i Heita Hotel, så har vi 15 deluksrom, vi har 30 standardrom og 70 økonomirom. For vi må vite hvor mange rom det er, for det er selvfølgelig et utgangspunkt for å vite om vi har plass. Har vi nok rom, så er alt greit. Ok, så det er den første funksjonen, initiering. Vi kan egentlig ta vekk denne her, for vi trenger ikke den lenger. Vi kan ta av den. Vi kan bruke hele tavlen. Hurra, hurra. Vi holder på litt mer lys. Så er det ledig plassfunksjonen. Det er den som kunden skal bruke, eller de som tar imot telefonen på parkeringsselskapet hvis kunden ringer. På hotellet vil det være resepsjonen eller kunden. Og da har vi et felt som sier fra og med dato. Det kan være lurt å skrive sånn at vi er helt presis. For på norsk er vi litt sånn i tvil fra og til. Men skriver vi fra og til og med, så er vi presise. Så her skal vi oppgi en dato. Og selvfølgelig ville vi hatt en kalenderfunksjon,
hvis vi hadde det, men det gir vi blaffen i. Vi skal bare oppgi en dato. Til og med dato og siden vi ikke har deluxe parkeringsplasser, vi har bare en type, så er det en funksjon her som sier sjekk ledig. Og hvis ja, så er det bilnummer, telefonnummer, kan alltid være greit å ha, og en knapp som sier reserver. Så er det ett stort spørsmål, det tror jeg bare på neste folder som jeg gidder ikke setter på igjen. Det er, skal vi har 100 plasser. Og de er kanskje nummerert fra 1 til 100. Skal vi reservere kunden plass nummer 52 for eksempel? Er det noen vits? Nei. Det er veldig dumt å gjøre det. Hvorfor skal ikke vi reservere? Det er klart hvis du har en kjempesvær parkeringsplass, da vil du kanskje se, har du kanskje et område som heter sånn på Gardermoen, sant? De har P1, P2. Og du må jo vite hvilken av de her du skal parkere på, for det kan være langt imellom de. Det er greit. Men du får aldri reservert den plassen der. Du må kjøre rundt og finne en ledig plass. Hvorfor det? Jo, for det er mye mer effektivt. La oss si at du reserverte den plassen der, og at den som har bil der blir forsinket og kommer ikke tilbake før i morgen. Skal du stå og vente en dag til det blir ledig plass, når kanskje plassen ved siden av er ledig? Nei, da tar du plassen ved siden av. Det andre problemet er at hvis vi reserverer enkelplasser, så kan det hende at hvis vi ser på kalenderen her, den og den er reservert, og så kommer jeg her og her, så blir det sånne hull imellom, og de kan bare utnyttes hvis det var en dag her, for noen som ønsker å parkere en dag. Så det blir dårlig utnyttskapasiteten. Det er derfor det er samme på hotellrom. Når du bestiller et deluxe-rom, så vet ikke du hvilket deluxe-rom du får. Og hvis du sier, jeg vil gjerne ha romnummer, jeg bor på et hotell i Bergen ofte, så sier jeg vil gjerne ha romnummer 15. Og så sier de, vi skal se hva vi kan få til. Og det betyr da at de husker den dagen rett før jeg kommer, så gir de meg 15 hvis det er ledig. Men hvis han som bodde på 15 blir 3 dager til, så får ikke jeg rom nummer 15. Sant? Så det er noe de på alle hotell sier, vi skal se hva vi får til. Og så husker de bare som en kommentar til den bestillingen min, jeg skal ha et rom sånn og sånn fra den dagen, jeg garanterer til å få et rom, men 15 får jeg bare hvis det er ledig om morgenen, hvis de sier, åja, det passer hva jeg kan få det rommet der. Så det er noe sånn ikke lovet. Og det er nettopp for det problemet her, at du får masse problem, enten at han blir lengre og kommer inn i din periode, eller at det blir opprom imellom. Så vi reserverer ikke enkeltparkeringsplasser, vi bare reserverer på hele området. Og det er en sånn viktig tanke her da, men det vil du selvfølgelig også få vite når du snakker med disse parkeringsfolkene. Så spørsmålet, hva pokker skal vi finne ut om det er ledig plass? Og da er svaret, du har en fil, setter bestillinger. Det er der du lager det som kommer her. Og hva består den av? Ja, nå skal vi igjen ta et eksempel. I dag er det den 2. oktober, er det? Ja. Fra den 2. Nå glemmer vi at det er 10.13. Vi bare glemmer det da. Fra den 2. til den 5. har vi en bestilling på UR123. Fra den 3. til den 5. har vi en ny bestilling. Så har vi en bestilling fra den 3. til den 8.
fra 4. til 9. fra 5. til den 10. La oss si det. Det er vårt utgangspunkt. Så jeg forkortet disse datoene. Men dere må jobbe med hele datoen. Så er spørsmålet, det er bestillingene våre. Vi vet at det er plass til de her. For det har vi allerede sjekket ut. Nå får vi en ny kunde som kommer inn her. Og han spør, er det plass fra og med den 3. og 10.13, som vi ikke ser på nå, til og med den 5. Vel, her har vi 3 dager. 03, 04 og 05. Så vi må gå gjennom denne filen her og sjekke om hvor mange som vi har bestilt på de 3 dagene her. Så vi regner ut antall bestilt. Ok, 3. Det 3. ligger i det intervallet der, så har vi 1 der. Det ligger i det intervallet der, har 1 til, og selvfølgelig i det, men ikke det. Så vi har 3 bestillinger på den 3. Den 4. Den inngår i 4. Den inngår i 4. Den inngår i 4. Og den, men ikke den. 5. Da har vi 1, 2, 3, 4, 5. Ok, det er 3 der, det er 4 der, og det er 5 der. Hvis vi har 4 plasser på vårt parkeringsområde her, så kan vi, må vi si nei til det der. Hvis vi har 5 plasser, må vi si nei. Så da sier vi til kunden, problemet med den 5. sier vi. Og på hotell kunne det hende at kunden vil si, ok, da kan jeg komme en dag før. Hvis du skal bo på hotell i 2 dager i høstferien, og i høstferien en uke, du har ikke råd å bo på hotell hele uken, du skal bo der 2 dager, da kan du flytte litt frem og tilbake. Men med parkering er det nok ikke så ofte at du vil flytte frem og tilbake. Nei, da kan jeg reise en dag tidligere til syden. Nei. Så vi ser her at vi må ha mer enn 5 plasser for å kunne ta imot den forespørselen der. Hvis kunden hadde sagt fra 3. til 4. Da må vi ha i hvert fall 4 plasser tilgjengelig. Så formelen må bli nå. På hver dag så er ledige, det er de n plassene vi har, minus bestilt. Og så hvis jeg skal være litt matematisk, for hver dag i, ledige i, er lik n minus bestilt, og dager, det gir som det intervallet her. Hvis den er lik mindre eller lik 0, da er svaret nei. Ingen ledige. Så vi går gjennom den der for de dagene. Hva skal vi gjøre det her i praksis? Vel, hvis jeg skulle gjort det her, så ville jeg lest den filen der. Så vil jeg sjekke på hver enkelt om vi er inne i det intervallet. Og så vil jeg telle opp på hver dag. Men vi må nok telle på hver dag. Det er det som er litt problemet. Så vi må tenke oss om hva vi skal håndtere akkurat det. Det enkleste er vel tenk på hvordan vi skal opprette det. Vi har altså en fra-dato
og vi har en til dato. Så kan vi opprette et array som sier dager. Og så sier vi antall dager. Det er, altså det her skal jeg egentlig hete din dager as integer. Antall dager, det er da lik datif, som vi brukte før. Det er for dager, og så var det fra dato og til dato. Nå bare tar jeg bare se på de sånne små, lager ikke helhetlig program, det skal vi gjøre senere, bare se på mulighetene. Da vet jeg at den bestillingen her, fra 2. i 10. 13 til si 5. i 10. 13, den består av 4 dager. Den 2., den 3., den 4. og den 5. Antall dager er 4. Og så tar jeg redeem array mitt, dager, fra 1 til ant dager. Da har jeg fått et array fra 1 til 4. 1, 2, 4 i mitt eksempel. Og så må vi gå gjennom filen. Tabellen med bestillinger. Og så må vi telle opp dager. Egentlig dager bestilt skulle det hete hvis jeg var veldig flink. Så hvis den datoen, først er den datoen den 2. tiden tar dag 1, hvis den ligger i intervallet, så må jeg telle opp med 1. Jeg trenger de datoene, jeg trenger egentlig 2. i 10., 3. i 10., 4. i 10. og 5. i 10. Det er mulig vi skal putte det inn i det greiet her, lage en sånn type så vi også har dato for hver enkelt dag. Datoantall. For det er litt lettere å sjekke, for da kan jeg lage en liten funksjon som sier, ja, nå går jeg utenfor kamera. Jeg trenger å vite, jeg lager en private function i intervall, og da oppgir jeg en dato, og en fra, og en til. Og dersom returnerer true, det må altså være en boolean her, s-boolean, dersom dato er i intervallet fra til. Hvorfor lager den? Jo, for det forenkler litt. Så du kan si, sånn som vi gjør det her, noe som din første tanke, vi skal jo gjenta det her i morgen og gjøre det mer detalj, så er det at jeg får en fra dato og en til dato. Mellom de to her, så er det et antall dager. Jeg lager et array dager, bestilte dager da kan du si, der jeg lager datoen for hver dag, og antall bestilt for hver dag, som er opprinnelig lik 0. Så jeg skal fikse litt på det her. Jeg skal si at jeg lager en type, som jeg har gjort før, private type bestilt, som består av en dato, as date, og en antall as integer. End type. Og mitt array, private, som før het dager, heter nå bestilte det dager, as bestilt. Og så glemmer jeg alltid å skrive type der. Det er ikke nødvendig, men det er lurt å kalle det, sikkert vi holder orden på hva som er type og hva som ikke er type. Så nå har jeg fått et array, og når jeg vet hvor mange dager er imellom, sant, fått denne her antall dager, så redeemer jeg denne her
ja, vi kan regne på nytt igjen her. Ant dager. Date diff, skriver om igjen det der borte. Det fra til, forkortet litt. Og så sier jeg bestilte dager, read in. Og så må jeg huske den, preserve. Bestilte dager går fra 1 til ant dager. Og så må jeg legge inn verdier. Inn datoer. Og da går jeg bare fra 1 til antall, så legger jeg inn første dato, andre dato, tredje dato, fjerde dato og så videre. Så da har jeg fått lagt inn alle de datoene i det intervallet. Så hvis vi ser på den her bestilte dager, så består den da av en dato og et antall. Og hvis mitt eksempel var fra 2. i 10. til 5. i 10. 13, så vil det stå 2. i 10. her, 3. i 10. her, 4. i 10. her, 5. i 10. her, og de verdiene er 0, 0, 0, 0. Så nå, samtidig så har jeg en idé om hva løsningen skal være, så forenkler jeg. Så nå vet jeg at det jeg skal sjekke, som før var fra til, nå er blitt, er det ledig på den datoen, den datoen, den datoen og den datoen. Og hvis han skulle bestille for et helt år, så blir det 365 datoer nedover. Men det takler vi fint. Og så går jeg gjennom denne bestilte filen min, med alle bestillingene, og så får jeg en at en eller annen har bestilt fra den datoen til den datoen, og så lurer jeg på, er den datoen min i det intervallet? Og da hadde denne her private function i intervall, oppgir min dato her, for eksempel 2. tiende, det er datoen som det er bestilt fra, en annen bilfører, og det til, og hvis jeg får tro, det betyr at den datoen er i det intervallet som andre har bestilt. Da må jeg telle opp antall her med 1. Så hvordan angriper jeg en sånn oppgave? Jo, 1. Du må passe på at du har alle de dataene du trenger. Du vet hvor mange parkeringsplasser det er. Det gjorde vi i denne init-funksjonen vår. Da parkeringseieren får programmet vår første gang, så sier han at jeg har 100 plasser på P1. Eller 100 plasser på firmaet, hvis det blir hans sak, kan vi kalle det. Og så, etter hvert som bestillingen blir utført, så legger vi de inn i denne bestilte tabellen. Fra dato, til dato, bilnummer, telefonnummer. Så får vi en forespørsel. Har du ledig plass mellom den datoen og den datoen? Det er bare en måte å svare på det på. Det går gjennom å se hvor mange biler vi har på hver av disse dagene. På hver eneste dag i det han blir nye bilførende spurt om. Og hvis han spør om hele året, så må vi gå gjennom og se, er det noen dag i året at vi er full? Og det gjør vi med å sjekke hver dag i året. Og så kommer vi kanskje, ja, 22. juli, da er det fullt. Og da må vi svare til han, dessverre, det er ikke ledig plass fra 1.1.2014 til 31.12.2014. Men det er selvfølgelig veldig få som bestiller for et helt år. Så det er snakk om å bestille på noen dager, og du har ganske mange plasser. Men da sjekker vi, må sjekke hver av de dagene. Så si at når vi er ferdige da, 2. tiende, da var det 4 som hadde bestilt. 3. tiende var det 5. Her var det 2, og her var det 4. Da går det her greit hvis vi har mer enn 5 plasser. Dette programmet er fryktelig lite effektivt. Du sjekker alle dager uansett. Vi kan jo effektivisere etter hvert. En måte effektivisere på, altså,
Hvis det er snakk om 100 plasser, så pløyer du gjennom de på tidels sekund. Så da er det helt greit å ikke tenke på effektivisering. For det er så enkel oppgave. Og hva gjør datamaskinen når den ikke gjør noe fornuftig? Jo, da går den rundt i loop og gjør noe. Ingenting. Så det er absolutt ingenting. Du sparer ikke strøm engang. Altså, det er ikke noe å spare på effektivisering, en oppgave som går fort nok uansett. Men det er klart at hvis dette var en veldig svær parkeringsområde, tusenvis av biler, så kunne det hende at den rutinen var litt langsom. Men på den andre siden, dette programmet ikke virker med tusenvis av biler. Hvorfor ikke det? Jo, du har denne svære parkeringsplassen, sant? Og så sier du til kunden, jo da, det er en ledig plass her. Se om du klarer å finne den. Så da, det bryter sammen, sant? Så da må de dele opp i P1 og P2 og P3 og P4, sant? Det er ikke sånn på Gardermoen for å vite at det er ledig plass. Og så spør de hvor. Nei, det vet vi ikke, men vi vet at det er en ledig plass et eller annet sted. Så egentlig vil ikke være snakk om mer enn noen 100 plasser. Du kan ikke holde orden på mer enn det. Så da har vi liksom ideen. Og, men hvis vi oppdager at det gikk litt tregt, hvilket vi ikke vil gjøre her, så kan vi effektivisere for eksempel med å si at den 22. juli, da er det fullt. Og hvis det kommer en dato så inn i det fulle området 22. juli, så får du beskrevet ikke plass med en gang, uten å gå gjennom fil. Men ulempen med det er at hvis en eller annen av de som har bestilt avbestiller, så kan det hende de blir ledig plass 22. juli, og da må vi begynne å holde orden på mange ting samtidig. Så det lønner seg ikke å gjøre det, ikke uten at du må. Det er mye bedre å gå gjennom fil på nytt igjen. Så vi på en måte leter og gjør ting som kanskje er litt dumt å gjøre, men i og med at det koster ingenting, så er det ganske lurt å gjøre det på den dumme måten. For da vil bestiltlisten alltid fortelle oss hva vi har ledige plasser. Hvis vi ser på denne oppgaven her, for dette her, i forhold til den forrige, som jeg ser på mer som en rett frem oppgave, så er denne her litt mer komplekst, for du må hele tiden tenke på, nå er det fullt. Og som sagt, så har vi disse datointervallene, og de er komplekse. Men ser du hva vi har gjort? Ved å ta et datointervall oppgitt av kunden, lage et array her med dager, så har ikke vi ikke datointervall lenger. Vi har snakket om enkeltdager. Visst nok er det snakk om flere enkeltdager, det må være ledig på alle dagene. Men vi har løst problemet fra sammenlignet. For det er klart at hvis vi snakker på datointervall, skal vi se. Så da sier det her hele kalenderen vår, og her er det bestilt. Så det er bestilt her, det kan være bestilt her, og her, og så videre. Og hvis vi får et nytt datointervall her, så skal vi sjekke liksom hvem det treffer. Mellom, da har vi fire datoer forholds til, det er komplekst. I stedet for så omgir vi det her til enkeltdager, så bare spør vi på denne dagen her, hvor mange er det som har bestilt? På denne dagen her. Hvor mange som har bestilt? På denne dagen her. Ok, vi må likevel sjekke om en dato er inne i intervallet, men da har vi laget denne funksjonen her. Den er ikke så kompleks, for vi, altså, vi kan se på den, men det går jo på at den datoen der er større eller lik fra, eller lik, større enn lik fra, og mindre enn lik til, så returnerer den true. Men med sånne funksjoner så har du tatt dette med dato på en måte blitt. Du lemper det ut til siden, så det er bare snakk, er det i intervallet? Yes. Så det er en veldig enkel funksjon, men gjør det lettere å forstå programmet når vi skal arbeide med det lenger nede. Så nå er det som var, er det ledig mellom andre og femte, har vi nå erstattet til, er det ledig den andre? Er det ledig den tredje? Er det ledig den fjerde? Er det ledig den femte? Og nå er det ledig den andre, vel, vi teller opp. Vi spør, er den her i det intervallet som det åpenbart er, da får vi tru, da teller vi opp med en. Her, teller opp. Så videre nedover her, og så får vi en sum, som jeg fikk til å være 4, 5, 2, 4, og så sammenligner vi det med antall plasser vi har. Og da er det sånn at vi kan sjekke med hver av de, si at vi har 10 plasser da,
Spør vi, er 4 mindre enn 10? Yes, flott. Er 5 mindre enn 10? Yes, flott. Er 2 mindre enn 10? Yes, det er fint. 4 mindre enn 10? Ja, 4 mindre enn 10. Da er det ledig plass. Vi kunne selvfølgelig finne det største tallet her og spør om det var mindre enn 10. Men hvorfor i all verden kan ikke vi gjøre det her 4 ganger? Det betyr at det går... Hvis vi gjør det her 4 ganger, da med hvert tall, så bruker vi 0,00000001 mikrosekund. Og hvis vi hadde funnet det første tallet, så ville vi kanskje brukt omtrent det samme tiden. Så det her er dill. Vi bare tester hver enkelt. Så av og til så er det en fare med programmering at du forsøker å løse et litt for avansert problem. Det er klart, skulle vi løse det her manuelt, så er det kjempeviktig å vite hvilken dag det er fullt på. For da kan jeg bare svare telefonen, nei, dessverre, det er fullt den 12. oktober. Så alle intervaller siden 12. oktober er fullt. Så hvis du har løst det manuelt, så vil du ha en liste over hvilken dag det er fullt på for å kunne svare med en gang. Og så er det noen som sier, ja, men du må huske å oppdatere listen hvis noen avbestiller, så sier det er så sjeldent folk avbestiller, bare glem det. Om det er en plass ledig eller ikke, som ikke klarer å fylle alle plassene, vi gir pokker. Men når du løser her datateknisk, så pøser du gjennom alt, og det gjør du på en dumme måte. Så det er et viktig poeng. Vi kan forenkle på en måte, fordi vi har så enorm regnekraft. Og den regnekraften koster ingenting. Så vi velger på en måte litt naive løsninger. Det er en slags sånn brute force det her, og vi bare pøser gjennom og regner ut. Så det vi skal gjøre i morgen, vi skal lage den init-prosedyren, så egentlig bare ta imot navnet på parkeringsplassen og antall plasser, og lage det i en tabell. Før har vi dyttet sånne verdier rett inn i tabellen, men vi kan jo lage et lite skjema, så brukeren kan få lov å oppgi det, så det ser det pent og pyntelig ut. Så lager vi en bestilt tabell som sier hva som er bestilt. Den skal ha fra dato til dato, bilnummer og telefonnummer. Så skal vi ha en form, et skjema, der vi oppgir en fra og en til, og spør om det er ledig plass. Og det er den som er komplisert her. Og da skjer det følgende. 1. Vi omgjør fra til sett av dager, så vi lager i dette her array-et vårt. Og så leser vi hele bestillingslisten vår, og så teller vi opp hvor mange plasser som er bestilt på hver av de dagene. Og så når vi er ferdige, så sjekker vi om det er ledig plass alle dager. Og hvis det er ledig plass alle dager, så sier vi yes, det er ledig plass. Da tar vi imot bilnummer, telefonnummer, fra og til dato har vi allerede, og så lager vi en ny rekord i bestillingsskjemaet vårt. Ingen effektivisering. Det eneste vi kunne gjøre er at av og til så kunne vi gå gjennom og så fjerne de som allerede har parkert og kommet og gått. Men det kanskje enkleste å gjøre det er at når de kjører ut fra til parkeringshuset eller parkeringsområdet, så kommer de til en bom, og der skal de betale. Og da har de fått et kort når de kjørte inn, som da viser til hvem de er. Og så betaler de, og når de har betalt, så sletter vi bestillingen fra den bestillingslisten. For det kan hende at de kommer tilbake en dag for sent, eller 10 dager for sent, så da bør vi helst ikke fjerne noe. Men når de er betalt, så sier vi at vi er ferdige med dem. I den virkelige verden så vil du aldri slette. Du vil ta de postene og så legge inn en sånn historisk tabell over tidligere parkeringer. Det kan hende noen klager og si at du er parkert 3 dager og måtte betale for 8 eller et eller annet sånt, så kan du gå tilbake og se på data. Men det skal ikke vi bry oss om. Vi har et system som bare legger på seg og blir større og større og større. I det faktureringssystemet laget for etter turbokforlaget, så leverer vi ut bøker, og så betaler folk på bøker, og hver gang jeg skal skrive en faktura, så sjekker jeg hva vi har levert ut til den bokhandelen, hva har vi fakturert. Og det gjør jeg helt tilbake til 2004. Men det går på et sekund, men jeg begynner å tenke på, det er egentlig litt uryddig måte å gjøre det på,
For det tar litt tid å sjekke av de gamle postene. Så jeg tenkte på en dag nå, så skal jeg slette alt. Bare legge det over i noen sånne historiske arkiv, så slipper å ha så mye data å håndtere. Men det virker, det har jo virket til nå. Så da sier vi vel, Dahls bokhandel fikk 10 bøker av den typen der i 2004. Og så betalte de 10, og så fikk de 20 til og betalte de, og så regner jeg ut og kommer tilbake, oi, det er 22 bøker de ikke har betalt for, og de fakturerer jeg for. Men det var sannsynligvis de fikk i forrige uke. Så det kan nok være lurt når man lager system å tenke på at du bør rydde litt opp. Men vår fordel var at når vi har det systemet der, så kan det hende en bokhandel får noen bøker, så returnerer de bøker til oss. Da går det fint inn, for da går det inn som en retur, sant? Og da blir det lagt til disse fakturerte. Så håndterer vi, sant? Så hvis de returnerte 10 bøker, og nå er det 22 de ikke fakturert for oss, må vi trekke fra de 10, altså skal vi fakturere for 12. Så det har visse fleksibilitetsfordeler. Men det skal ikke vi tenke på her. Men kunsten her er en omgjør intervall til enkeltdager, for det er lettere å arbeide med enkeltdager med intervall. Lag en funksjon som sjekker om noe er i et intervall. For det er et veldig enkelt program. Og så er det det at vi, som sagt, teller opp til slutt og finner ut om det er ledige plasser. Der kan dere tenke på, vi gir oss det, for jeg brukte nesten hele timen, og så jobber vi med det i morgen. Men her løfter vi nivået et hakk. Dette er en mer sånn algoritmisk oppgave enn det vi har hatt før. Og der må man liksom tenke på løsning, som du var inne på akkurat det med løsningsmetodikk. For en ting, og du snakket også om det her nede i kantina, det er en ting å kunne programmere, men du må vite hva du skal løse problemet også. Men det er jo bare en måte å løse problemet på, og det er å programmere. Så du må, det er som å skrive. Når du begynner på grunnskolen, så lærer man om bokstavene, og så lærer man ordene, og så lærer man å skrive av enkle setninger fra læreboken. Man snakker ikke om Ibsen eller Hamsun eller det forfatter romaner da, det kommer senere, sant? Det samme med om du skal snekre. Du lærer å bruke verktøy, det å bygge hus, det kommer noe senere, sant? Men her bygger vi hus nå da, det er det som er ditt problem, kan du si. Greit, da ses vi i morgen.